Da tror jeg finner Don. Vannet. Ja, jeg tror du bør hoppe under vannet ute fra den der. Men, ja, ok. Er du klar? Let's go! Oi, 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 oi! Oi, ice bucket challenge! Yo! Halla, brorsan! Hjertelig velkommen til en ny episode! Halla, bro! Hvordan det går? Hvordan er formen da? Litt kjip, ass. Litt kjip? Jeg havnet i karantene, vet du. Uff. Det er synd. Det er trist. Du, jeg har et stort mål for denne episoden her. Det er å klare 400 tommel opp i deg. Tror du vi klarer det? Nei, ass. Vi klarer 500! Ok, greit. Deal, deal. 500. Iris, da vet du hva du har gjort. Ta oss og like til videoen her med en eneste gang. Oh, shit! Det brinner, bro! Slukte! Kan du ha klart det? Ja, det... Altså, har du leket med friten still, ikke greia? Nei, men det er en kiste her. Det er en bok oppi. Får jeg lese den med? Skal du lese den? Ok, greit, lese den da. Ok. Vent, la meg holde blomsten, Ok. Ok. Det står, Halla ser at dere har kommet i mitt område. Her er en liten straff. For at dere lager hus i mitt terreng. MVH, vennlig hilsen, ... Oh god damn, bro. Mitt område, hva mener du med det da? Altså, vet du hva som er målet for episoden, bro? Vet du hva som er målet for denne episoden? Ja. I dag skal vi ta oss og mekke et hus. Altså, starte episoden med det her. Hvor liksom det blir brent, og så sier jeg at noen som sier at det er i hans område, eller hennes. Eller noen sitt andre, da. Ok, jeg tror kanskje vi har litt utforskning å gjøre i grotta, men jeg tror kanskje vi må ta oss og legge det litt dødt akkurat nå. Det må være en fyr eller en dame her. Absolutt. Som ypper med oss. Og hvem det? Altså, jeg er fit for fight, ass. Jeg er klar for fight med eneste gang. Jeg har kanskje ikke så veldig mye å rutte med, men jeg er klar. Vet du hva jeg er også klar for? Jeg er også klar for å ha på meg mine anti-blålysbriller fra Okkult. For det som er veldig, veldig viktig når man sitter og gamer mye, eller sitter og redigerer, sender det fra skjermen, så er det veldig viktig å beskytte øynene sine, og det gjør de her anti-blålysbrillene fra Okkult. Veldig søk å ha, spesielt med noen gamer. Slipper man å få tørre øynene, slipper man å få irriterte øynene, vondt i hodet, og så videre og så videre. Link finner under i beskrivelsen. Så bro, hva er dine mål? Hva er det du har tenkt å sette opp her? Jeg tenkte å sette opp et hus. Ja, det skjønte jeg nå. Tre etasjer. Altså, tre etasjer? Skal du bygge opp her hos hotell, eller? Nei, vi må jo ha en kjeller. Steik, jeg må. En hoved... hva heter det? Inngang. Aha. Og en toppinngang. En toppinngang, ja. Ja, det er jo topp, altså. Jeg vet. Jeg er ikke artig noe storebro driver med pøns. Heit det lettis. Ja, skikkelig, ha ha ha. Heit, er du glad for å ha meg som storebro her? Ja, bøll, ass. Emotional damage! 1, 2, 3, there we go. Og there we go. Sweet. Let's go! Good shit, bro. Good shit, hæ? Good shit. Ja, good shit. Så da har jeg i hvert fall startet på layouten her, og det er faktisk det viktigste. Det er å komme og starte på layouten. Ja. Veldig viktig, faktisk. Men det som er... Har du spruce? Hvor fikk du ikke spruce den? Å, du hadde av her, ja. Ok, men da skjønner jeg. Shit, altså, har ikke vi noen spruce wood, eller? Jeg har ikke noe mer av det. Å, jo. Jeg var litt på en sånn handeltur inn i, du vet, den katten der. Villagen bort der. Og så mørte jeg på en gammel mann, og så sa han, her, bare ta det. Å, takk. Takk, bro. Kanskje det var han som skrev boka? Ja, kanskje det. Kanskje det spøker jeg? Ja, kanskje det, faktisk. Who really knows, bro? Who really knows? Den som lager beste huset i videoen her, gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet. For da skal vi se hvem som har mest skills. Ja, det er sikkert da det. Garantert. Of course, det er meg, herregud. Period. Du og dere period. Hva er det du egentlig bygger? En Rubik's-kube?
Du, jeg vet ikke. Altså, du, altså hvis du bygger en inngang her nå, altså hvis du bygger liksom en inngang sånn som det her, så har det faktisk fullt potensial til å skjøres med dass. At du våger. Ja, så der hadde du bygget en kirke, den kristne lille gutt. Nei, ikke noe kirke, nei. Jo, du har jo kommet godt igjen på å bygge en kirke, du. Din lille luring, hæ? Din lille luring. Ja, så altså, jeg bare bygger kirke, du, Akis, hæ? Nei, jeg liker ikke å lage noe kirke, altså. Jo, bro. Du ser hva jeg ender i sangen. Nei. Det er ganske nice. Vent da, den kan ta ledere projekta. Nice, det ligger faktisk gale som du ikke tar. Nå kjenner jeg zombies her og har på meld interesse til denne kirka i. Kjære, nå har du allerede besøkende til denne kirka i. Nei, den kommer jo mot det stygge huset, ikke sant? Nei, jeg tror... Det er jo ikke ferdig, da! Er det så begynt, da? Nei, det er ikke min, heller. Nei, men jeg ser jo at du begynner å bygge en kirke her. Tenk til å være rakettforsker for å se om det er en kirke. Nei, jeg trenger ikke å være rakettforsker for å forstå det. Kjære, nå kommer jo disippel nummer igjen her. Du kan melde deg i uansett. Ja. Kjøss meg en viss plass, da. Kjær, nå vil innkjøre deg, om jeg tar livet på nå. Og du ikke er ferdig med kirka i, hæ? Man tar ikke livet av Guds medlemmer. Ja, men du vil jo ikke si en velkommen inn. Jeg driver ikke med noe veldedighet, skulle du si. Du? Hvem? Hva skal du si nå? Nå hører jeg at jeg brygger på et eller annet. Hvem? Spurt! Vet du hva? Du er en pen jens, vet du. Du er en sånn liten sånn... Du er litt sånn flue, du. Du er liten, irriterende, og lager irriterende lyder. Ja, jeg husker det på kanalen der i huset her, men det driter jeg. Det er ikke noe det som taler her. Det som taler her er at vi får det opp. At vi får opp et hus. Det ser bra ut. Åh, jeg satt jo crafting table på taket. There you go. Cauldron her. Good shit with oak leaves around this shit. Putter litt vann oppi her. Ikke sant? Slutt å snakke om shit hele tiden. Æsj! Og så... Disgusting! Gjør vi sånn som det her. Og så må vi selvfølgelig ha... Vi må ha... Skal vi se nå? Vi lager en 2, en 2. Aha. Oh, god damn! Sånn. Shit, nå ble jeg så pro ved det spillet her da. Jeg er på overgående med mine egne forventninger. Her er det, vet du hva? Når du ser på huset mitt, så kan du ikke tenke på, det er bare et hus, ass. Du kan ikke tenke på det. Du må tenke på at her er det lagt inn blod, svette og tårer. Her er det et masterpiece, kan du kalle det ditt lyst. Og det er ikke enkelt. Det er ikke enkelt i hele tatt. Det er en veldig god ting, men jeg takker selvfølgelig alltid ja, for litt mer stonebricks ettersom jeg bruker det. Ja, det var ikke det. Bruker den som flytter. Ja, nå hører jeg en zombie. Nå hører jeg en disipler. Nå kommer den sikkert inn i huset ditt her. Sikkert inn i kirka her. Ja, bare til meg så har det kommet seg inn her. Det har kommet seg inn en kiss i kirka her. Nei, han spånet, forstått. Nei, det gjorde han ikke. Bullshit. Nei, og så har du laget fangehull til den. Nå har du gjort. Du har laget en fangehull til disiplene dine. Så kjenner de her til Guds hus for å tilbe Gud, og så lager de fangehull. Din lille luring. Halla, zombie. Hvordan står dette? Har du spruce til meg? Nei, det er ikke spruce. Har du spruce til meg? Nei, dere er farmers, dere. Dere har jo ingenting til meg som jeg kan bruke. Her er det suva. Jeg får et suva. Jeg slakter dem. Hvor mange trenger du da? I hvert fall 6 hull. Mitt hus er jo 4 ganger så mye større enn ditt da. Ja, men ditt større sånn teller, brusjon. Det er på hvordan man bruker det. Og så bruker man det riktige, så har jeg ikke noe å si hvor stort det. Hvem har sagt det? Nei, jeg snakker erfaring, jeg. Du snakker erfaring, du, ja. Ja, og som du har en liten kniv, og du får akkurat samme jobb enn som du gjør med en stor. Nei. Jo. Nei. Fortell meg en ting, da. Det heter Brete. Oh, shit, vet du hva jeg fant? Jeg fant en nedre portal. Wow! Den skal jeg ta oss og be litt nå, for sånn. Jeg tror jeg finner nede på talen. Vannet. Jeg tror du bør hoppe ut når vannet er ute fra den her. Kom, ja, ok. Er du klar? Let's go! Oi, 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 oi! Oi, ice bucket challenge! Oi, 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 tok i dem. Jo, tok man nok i dem.
Så da. Steker at det. Steker bare skjøy. Der, endelig så er jeg tilbake. Jeg tok ikke med så veldig mye da. Jeg tok med selvfølgelig det greiene som jeg fant dere nede i greiene også. Men plusslog, 12 stykker. Ok, ja, men da bare kom så på toppen da. Skal vi se hva vi egentlig kan ta oss og fullføre med. For nå har vi fullført det. Det er greit, det er bra. Her må jeg fullføre. Det kan jeg for eksempel ta der. Og så med, hva skal jeg ha på toppen da? Jeg må vel kanskje fullføre den med noen stonebricks der kanskje. Skal vi komme til der? Så kan se dem få lov til å se egentlig på hva vi har mekka, hva vi har bygget her. Så skal han få lov til å gjøre en liten avgjørelse på hvem som har bygget det beste huset. Så det kommer ta oss i kommentarfeltet, dere må kommentere det huset dere synes er best. Og det huset som får mest kommentarer, det vinner en utfordring her, eller konkurransen. Så her har vi Brede sitt hus, har du lyst til å ta med på litt omvisning, eller? Nei, vi starter med ditt, ja. Mitt? Herregud, ja, okay. Det er søte livet som heter, 100% ferdig, men det blir alltid ferdig. Det blir ferdig. Ok, så sånn kjøles på utsida. Det er som sagt, det er ikke innom seg ferdig, men det skal vi ta oss og gjøre ferdig off-cam. Enkelt rett, liten terrasse her, kommer han kommer inn. Har heller ikke helt ferdig her, taket. Litt denne plassen her. Liten datten, showhei, litt kjøkkenområde. Og der spiser litt. Ja, ok, nice. Jeg kommer sannsynlig til å sitte sikkert satt i den der senga her på toppen igjen etterpå. Ok, mitt er ikke helt ferdig, jeg mangler litt liv som du har, ikke sant? Ja, har jeg kirka di? Vi kan jo starte med sideveggen da. Ok. Med litt blomster og litt sånt, ikke sant? Pent ass, pent. Jeg liker det. Og så kan vi gå inn. Kommer du liksom inn til kirka, som du sier. Fett. Så kommer du til matbordet. Det er det. Servert biffen. Da slenger jeg biffen på bordet med en gang hjemme, du. Ja. Steik han. Så bare latt den ligge der. Og så har vi en liten sittekok med et bål. Nice. Eller peis. Koselig, ja. Og så har vi utearealet. Sjekke her. Her kan man liksom sitte og chilleren og sånt, ikke sant? Ja, har egentlig en underetasje, men den er ikke helt ferdig. Men nå er det en overetasje. Oi, her er det min nøye stelve deg. Har senkt det damer og greia, vet du. Ja. Problemet er at det pipa er her, da, så det... Ja, men det er klart inn. Og her lå jeg den mysteriske boka. Han har ikke det kommet innfra, helvete Steffo. Å fy flate her. Steka. Så det må vi finne ut hvem jeg er. Det må vi ta og se. Du? Og ser du hvilken farge den blomsten her er? Ah, det er stormblomsten, bro. Det er stormblomsten. Yo! Det er stormblomsten. Tusen takk for... Oi, det var ikke noe å se. Unnskyld. Det var ikke meningen. Oi, det var ikke meningen. Unnskyld. Wow. Det var ikke meningen å doste deg. Jeg tenker at vi avslutter videoen med å legge oss, jeg. Ja, det kan jeg bli inn på. Absolutt. Jeg må si tusen takk for at du var med på episoden der. Tusen takk. Det er alltid en fryd. Det er alltid en fryd og gammel å ha deg med. Og så gleder jeg meg. Yes! Så gleder jeg meg stort til neste episode. Ja. Så kanskje du skal komme og se ned i neste episode, eller? Jeg tenker om det. Ja, det høres ut som en bra plan. Så absolutt. Så da vil jeg si tusen takk til deg som ser på videoen her. Tusen takk for at du så på den. Du får huske å legge inn en stor tommel opp. Vær et mål om å nå 500 tommler opp i videoen her. Så kjør på. Knus tommeltoppen en gang. Legg inn en kommentar på hvilket hus synes du er best i Minecraft. På serveren her. Og så får du ta oss og abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video og en ny episode. Ha det godt.